Hallo alle sammen, og velkommen til en lørdagen til vårt barnehus, Loven av Juda. I dag vi har en gjest fra Brasil som skal tale til oss i dag. Og så har pastora Fatima, hun har vært med oss i konferanse. Og så jeg kjente i hjertet mitt at hun skal dele Guds ord med oss i dag. Men før vi begynner, jeg har noe beskjed. Jeg skal reise i morgen tidlig til Brasil. Det er den dag jeg skal reise. Og så, vi skal fortsette hver helg med Tarja, Juni og alle som er her, Linda, Glenn og alle som er Helene og alle som er her. Vi skal samle oss for å hjelpe Tarja, og vi skal fortsette med jobb, mens jeg er i Brasil og jobber. For dere som er på Facebook, som har lyst å be for meg, jeg takker for forbønn, fordi jeg skal trenge det. Og så, jeg skal oversette på norsk, husk å snakke på portugisisk, og så, jeg håper at dere forstår. Jeg skal gjøre så godt jeg klarer. Men ikke slutt å komme mens jeg er i Brasil. Bare komme, og vi skal ha det sammen. Det skal bli mindre mat, men det skal bli godt som alltid har vært. Amen. Og så, eu quero desejar, seja bem-vinda, pastora. Amém. Deixa Deus te usar. E a senhora vai falando e eu vou traduzindo. Amém. Tá bom? Amém. Vá seguro. Boa tarde a todos. God ettermiddagen, alle sammen. Seja convosco. Guds fred. Antes de nós ministrarmos a palavra, trazendo aquilo que Deus tem para os nossos corações essa tarde, Før jeg skal tale med ting som Gud har satt opp i hjertet mitt, eu gostaria de convidá-los a ficar de pé jeg vil invitere dere for dere reiser opp, para que nós pudéssemos orar mais um pouco at vi kan be bitte litt mer, e para que os nossos corações og for at våre hjerter e as nossas mentes og våre tanker estejam em sintonia må bli sånn synkronisert med Gud, com o trono da graça. med Guds Herren sin trone, Porque eu creio fordi jeg tror que onde estiver 2 ou 3 reunidos em nome de Jesus, hvor det samler 2 eller flere i Jesu navn, ali ele se faz presente. det er det stedet at Jesus er det til sted. E onde Jesus está, Og når Jesus er, alguma coisa boa acontece. noe må skje når Jesus er til sted. Porque ele é fiel à palavra dele. Fordi Jesus er trofast til sitt ord. E o que cada nessa tarde veio buscar, Og hver enkelt som kommer ettermiddag for å få i dag fra Herren, Deus é poderoso Herren er allmaktig, para em Cristo Jesus for i Jesus Kristus. suprir cada uma das nossas E- necessidades. Han skal i alle que dere kommer for å hente i dag. Han skal i den som dere kommer og henter, og akkurat que dere trenger i dag å få fra Herren. Então eu creio Da jeg tror que o nome do Senhor, at i Jesus, Herren sitt Deus navn, Todo-Poderoso, den allmektige Gud, há de ser exaltado, det skal bli han høyeste e prist, glorificado og han skal ære og prise han na i dag, tarde de hoje. i den ettermiddag. Porque eu creio Fordi jeg que tror aquilo que você veio buscar, at det som du trenger, at du kommer for å hente i dag, você vai levar. du skal få med deg i dag den porsjonen i dag fra Porque Herren. Deus tem uma porção Fordi Herren har en porsjon para cada de nós for hver enkelt som kommer her i na dag, tarde de hoje. i den ettermiddagen. Oremos. Vi skal be. Pai, no nome bendito de Yeshua HaMashiach, nós clamamos agora, Senhor, diante de Ti, da Tua santa presença, que aos Teus anjos sejam dados ordens a respeito deste local onde nos encontramos. Tua palavra declara que onde pisamos a planta dos nossos pés, o Senhor nos concede o território, Pai. Então, por fé,
juntamente com os nossos irmãos em Cristo, Senhor. Nos apropriamos desse território para que aquilo que o Senhor tem, nem o homem nem o inimigo venha roubar, Senhor. Livra-nos, ó Deus, de todas as artimanhas do maligno, quer na mente, quer no intelecto, quer na alma, quer no espírito, quer no emocional, quer no físico. Mas, Pai, pelo poder do sangue do Cordeiro, nos guarda, corpo, alma e espírito. Guarda também, Senhor Deus, o filho da pastora Tarciana, a filha da pastora Tarciana, do pastor, Senhor, seu esposo, onde se encontrarem, Pai. Livra essa família, esse casal de toda e qualquer retaliação. Nos guarda e guarda os nossos, Deus. Mas nesta tarde, essa peleja é tua. E aquele que aqui entrou há de sair por ti, Senhor, abençoado pelo poder que há no teu nome. Que haja libertação, que haja cura, que haja refrigério, que haja renovo, que haja restauração, que haja reedificação, se necessário for, porque aquele que começou a boa obra é poderoso para concluí-la. Seja o teu nome exaltado e glorificado em nome de Jesus. Amém. Amém. Glória a Deus. Concitano. Dando ainda continuidade ao tema Vi skal fortsette med en tema. da conferência, Så konferansetema. lá em Daniel, no capítulo 12, tu, porém, segue o teu caminho até o fim, depois... Peraí, pastora. Tarja, pega a Bíblia para tu ler em norueguês. Det står i Daniel 12, 13. Det var konferansetema. Du, Daniel, gå til endetid. Pois descansarás, e ao fim dos dias te levantarás para receber a tua herança. Peraí que eu vou ler. Tá. Det står i profeten Daniel 12, 13. Det står sånn. Men gå du til din ende. Du skal ikke hvile og stå opp til din lod ved dagenes ende. A partir desse versículo, Fra den vers. eu quero citar outros. Jeg skal komme med mer vers. E um deles também está em Daniel, capítulo 3, Og det andre vers, det står i Daniel kapittel 3, verso 15. vers 15. Agora, pois, estáis dispostos, e quando ouvides o som da trombeta, do pífaro, da cítara, da harpa, do saltério, da gaita, de foles, prostrai-vos e adorai a imagem que fiz. Porém, se não a adorardes, sereis no mesmo instante lançados na fornalha de fogo ardente. E quem é o Deus que vos poderá livrar das minhas mãos? Responderam Sadraque, Mesaque e Abednego ao rei: ó Nabucodonosor, quanto a isto, não necessitamos de te responder. Se o nosso Deus, a quem servimos, quer livrar-nos, ele nos livrará da fornalha de fogo ardente e das tuas mãos, ó rei. Se não, fica sabendo, ó rei, que não serviremos a teus deuses, nem adoraremos a imagem de ouro que levantaste. Profeta Daniel 3, 15. Nå vel, det som dere, når dere hører lyden av hånd, fløyte, sitar, harpe, lutt, sekkpipe, og alle andre slags musikkinstrumenter, er redd til å falle ned og tilbe det bildet jeg har gjort, så er alt godt og vel. Men hvis dere ikke tilber det, så skal dere i samme stund kaste i den brennende ildoven. Og hvem er den Gud som kan frelse dere fra min hånd? Sadrak, Mesak og Abednego tok da til orde og sa til kongen, Nabukadnessar, vi behøver ikke å svare et ord på dette. Vår Gud som vi tjener, han er mektig til å frelse oss. Av den brennende ildoven fra din hånd, kongen, vil han frelse. Men hvis ikke, skal du vite, kongen, at du ikke vil dyrke dine Gud, eller tilbe det gudbildet
du har slitt opp. Segundo o que Jesus respondeu aos apóstolos quando ele foi questionado, Senhor, quando será isto? De gjort så mange spørsmål til Jesus, og de spurte Jesus, Herren, når det ting skal skje? E Jesus declarou a eles que, dando sinais, quando houvesse sinais de tremores de terra, guerras. Og Jesus sa, når du skal se på signal som skal skje, jordskjelv og flamme, og så naturlige ting som skulle skje i verden. Seria o princípio das dores. Det skulle være som den start av riene. Mas nós, ao lermos a palavra, nos deparamos também com dores. Og når vi leser Bibelen her, det som står her, vi ser også at det er smerte her i Bibelen. Vi klarer å lese smerte. De var gjennom smerte i Bibelen. Então Jesus veio para nos ensinar, nos instruir, nos preparar. Og Jesus kommer til å lære oss og gi oss instruksjon og gjøre oss klar. Para entrarmos dos céus e morarmos com ele eternamente. For vi går til himmelen og bor med han i evighet. Então nós temos a receita. Da vi har den med resept, oppskriften, vi har det. E nós estamos no caminho. Og vi er på veien. Porque já aceitamos a Cristo. Fordi vi tok imot allerede Kristus. E estamos passando pelo processo. Og vi går gjennom den prosessen nå. De santificação. Som helliggjort prosessen. Porque sem santificação. Fordi uten helliggjørelse. Ninguém verá a face de Deus. Ingen skal se Guds ansikt. Isso é fato. Og det er fakten. Aquele que fez a promessa. Gud som har lovt oss. É poderoso para cumprir. Han er jo mekt for han skal gjøre den skikkelig som han har lovt til oss. Cabe a nós. Det er at det går fra oss. Dar ouvidos. At vi skal høre. Ao que o Espírito. Og hva den hellige ånd diz à igreja. snakker til menighetene. E aí, ao lermos o texto de Daniel que mencionamos, Og når vi leser den Daniel-teksten her som vi har snakket om, nós presenciamos uma cena, uma situação única. vi klarer å se en unik scene at det som Bibelen forteller til oss. Em que esses três homens, Sadraque, Mesaque e Abednego, Og de tre mannene, Sadraque, Mesaque og Abednego, eles deixam para mim, para você, uma lição de vida. de går til oss en leksjon, sånn liveleksjon til oss. Ao caminhar com Deus. Gjennom de gikk sammen med Gud. E aí eu gostaria que você refletisse. Og jeg ønsker at dere kunne reflektere litt. Qual seria a sua escolha? Qual seria o seu posicionamento? Que posisjon du skulle ta, que valg du skulle ta. Diante de desafio tão intenso, tão profundo quanto este. Foran den omstendighet som de var i, den veldig vanskelige situasjonen, que valg dere skulle ta hvis det var deg? Porque hoje, dentro da igreja, ou até mesmo fora dela, quando nos dizemos cristãos, Fordi inn i menigheten, eller mange ganger utenfor menigheten, også fordi vi kaller oss at vi er kristen. é fácil abrir a boca e falar, eu te amo, Jesus. Det er så enkelt å åpne munnen og si, jeg elsker deg, Jesus. Mas o quanto você ama? Men hvor mye du elsker Jesus? O quanto você está comprometido? Hvor mye du har kompromiss med O Jesus? quanto você verdadeiramente está aliançado? Hvor mye du virkelig du har den allianse, den pakt med Jesus? Hvor mye du er med Jesus? E novamente, ao olhar para esses três homens, Og en gang til, vi ser tilbake for de tre menn. nós presenciamos uma cena Vi klarer å se klart og tydelig den scenen em que eles são desafiados. at de blir sånn det kommer motgang, det kommer ting som at de kan ta et valg snart. Para nós entendermos um pouquinho o tamanho desse desafio, For vi forstår bitte lite hvor stor er den vanskelighet at de kommer foran deg.
Vamos trazer à nossa memória alguns fatos que eles vivenciaram. Vi skal huske å ta til våre minner noen faktum som skjedde. Quem era Sadraque, Mesaque e Abidinego? Hvem var Sedraque, Mesaque og Abidinego? Eram judeus De var jøder. que foram levados cativos At de var jøder og ble tatt som fange para outra nação. for andre nasjon. E nessa nação, Og i den nasjonen. alguns desafios eles enfrentaram. Og det var mye ting som var motgang foran dem. Idioma, Det var cultura, språk, kulturell. eles não tinham liberdade alguma, De hadde ikke noe frihet, porque foram levados cativos. fordi de var tatt som slave. Eles não tinham vontade própria De hadde sin egen vilje. e eles não tinham poder de decisão. Og de hadde ikke sånn makt for bestemme ingenting. E o pior disso tudo, Og det verste om alt, eles não overalt, podiam professar a fé em Deus publicamente. de kunne ikke bekrefte sin tro foran alle. De måtte ha sånn i skjul. No entanto, o comportamento deles diante desse fato específico Og den ting som skjedde foran den spesifikke faktum som skjedde for alle, nos mostra kan vise oss o quanto eles hvor mye de estavam realmente comprometidos. De var virkelig, de hadde en kompromiss med Herren. De var ansvarlige med Herren. De tok med seg ansvar med Herren. Porque houve uma celebração, Fordi de hadde en sånn, de er sånn celebration. celebração cívica, En civil celebration. onde o governo da época, Om pelo seu orgulho, det er sånn governamentet sånn, med sin stolthet construiu um monumento, har bygget opp en statue convocou todas as nações em volta og har kalt alle nasjoner rundt para a inauguração desse monumento. for å inaugurere den statue. E a ordem era que, ao inaugurar o monumento, todos tinham que demonstrar ou mostrar submissão, honra. Og de måtte, gjennom den som han gjorde, til å samle alle for alle nasjoner, folk måtte tilbe til den statue. E o que o governo decretou Og hva han har sånn stempel, det var sånn ord fra han, é que eles deveriam se ajoelhar diante daquela imagem. at de måtte bøye kne for den statue og tilbe. E aí nós começamos a ter vislumbre do que é verdadeiramente ser fiel a Deus. Og når vi kan se hvor mye spektakulær det er å tilbe Gud og tilhøre Gud, E nós aprendemos muitas coisas aqui. og vi kan lære mange ting her. Por exemplo, na sua jornada com Deus, For eksempel når de var på vei, når de var sammen med Gud. sempre vai ter Tobias, Sambalat, I våres vei med Gud, alltid skal eksistere i våres liv en Tobias, en Sambalaki, og sempre vai ter alguém alltid skal ha noe, apontando o dedo peke finger, para te acusar, for å peke finger på para te deg, caluniar, for å gjøre sånn med falske para te vitner, difamar. for å snakke dårlig om deg. Enfim, dificilmente você vai contar com alguém que estenda as mãos para te levantar. Pra te pôr de Og pé. det skal ikke sånn, du skal ikke finne hvem som helst som skal i hendene for å hjelpe deg og reise deg opp. Ainda mais na condição em que eles se encontravam, exilados. Og i den situasjonen som de var på den tid, de var fange, de var slave, og de hadde ingen for i hendene for å hjelpe deg. Porque foi dito ao rei que durante aquela celebração Og de som gikk til kongen og sa til kongen i den fest, at de skulle ikke bøye seg ned, que haviam 3 homens at de hadde 3 menn
que não se sujeitavam at de skulle ikke bøye seg for kongen, a cumprir o edito real. og ikke skal ikke følge den kongen lov. Veja bem, ninguém chegou ao rei para falar que aqueles homens, eles tinham boas qualidades. Ingen gikk til kongen og fortalte kongen at de tre mann, de var en god mann. De hadde sånn, ingenting dårlig å snakke om dem. Podiam somar com o governo. Og de kunne bare sånn bli en pluss til governament, fordi de var gode folk. Uansett hvis de var slave. E quando o rei ouviu, o rei se sentiu desafiado, porque o sistema não pode ser desafiado. Og når kongen hørte det, og han likte ikke, fordi de var imot kongen, og imot systemet, og systemet liker ikke at folk går imot. E nós estamos caminhando, nós aqui, no nosso momento de existência, nós estamos caminhando para algo que vai culminar nessa situação. Og på den tid som vi lever i dag, vi på vei, akkurat det skal skje det samme med oss, vi på vei å gå imot systemet. E agora é o momento Og nå det er på tid de você se voltar para Deus, at du går mer og mer nærmere Gud, de você se derramar na presença do Altíssimo, at du skal bøye seg foran Gud, de você ler, comer, digerir essa palavra, at du skal spise, du skal lese, og du skal fordøyne Guds sitt ord, porque ela é a palavra de Deus. fordi det er Guds sitt munn, Guds sitt ord som snakker med oss. Ela é o alimento do Espírito, Det er vår spirituelle mat. que vai fortalecer cada um daquele que crê. Og den spirituelle maten skal gjøre oss sterke, og skal vi mer og mer tro. Vi skal tro mer og mer på Gud. Quem sabe, para chegar até a altura, quem sabe, Kanskje vi skal gå så høy. de Sadraque, Mesaque e Abednego. Vi skal bli spirituelt så sterke, men på så høy nivå som Sadraque, Mesaque e Abednego. Ou seja, você está verdadeiramente comprometido por amor à palavra de Deus? Har du den kompromiss med Guds sitt ord? Virkelig har du den kompromiss med Gud? Porque não dá mais tempo para brincar. Fordi vi har ikke tid for å tulle med. Jesus está às portas. Jesus er på døra. Eu creio que ele já saiu do trono. Jeg tror at Jesus allerede har reist seg fra sin trone. E ele pode, a qualquer momento, bater na porta de um de nós. Og han kan plutselig banke på hver som helst døra. E não vai dar para você dizer naquele grande dia, quando todos nós nos apresentarmos diante dele. Og når det kommer den store dagen, du kan ikke komme med noe unnskyld til Gud når du skal presentere seg foran Gud. Eu não sabia. Jeg visste ikke det. Ninguém falou para mim. Ingen har sagt den til meg. Ninguém me ajudou a te conhecer. Ingen har hjulpet meg å kjenne det godt. Cada um de nós que estamos aqui, Que hver av oss som er her, não poderemos dizer isso. vi kan ikke si det. Porque ele se manifesta para nós. Fordi han kommer og viser seg til oss. Eu vim lá do Brasil Jeg kommer fra Brasil para dizer para você for å si til dere her. que aqui na Noruega, For her i Norge, Deus trouxe uma brasileira Gud tok en brasiliansk dame que se casou com um norueguês som gifte seg med en nordmann. para que através desse casal For gjennom deg, a Noruega fosse alcançada at Norge blir kjent, Jesus blir kjent gjennom deg. através da vida de cada um de vocês. Gjennom deres liv. Que hver enkelt som sitter her, Jesus skal bli kjent gjennom dere. Então, a partir do momento Og fra den tid, que cada um de vocês og que hver av dere, foram acolhidos, dere blir sånn, var tatt foram imot apresentados, og blir presentert aquele que é o caminho, a verdade e a vida, til han som er veien, sannhet og livet. vocês se tornam referência Dere er referanse, Guds referanse. dos céus aqui na terra. Fra himmelen her på jorden. Jesus é o caminho, Jesus er veien, a verdade sannhet e a vida. og livet. E o quanto você quer Og så mye du vil comer o melhor dessa terra. spise det beste ting her på Aqui jorden. na terra Her på jorden. é um estágio, Det er en stage. é uma experiência. Det er en erfaring. Quanto tempo vai durar, ninguém sabe. Hvor mye tid vi har ennå, jeg vet ikke. Pode acabar no dia do arrebatamento. Kan bli ferdig i den Obrigada.
øyeblikk. Como pode acabar a qualquer momento para qualquer um de nós. Og kan skje i øyeblikk for hvem som helst, hvem av oss som sitter her. Mas até que isso aconteça, Men før den ting skjer, eu e você meg og dere, temos a oportunidade vi har en mulighet de dar o nosso melhor. at vi skal gi vårt bedre til Gud. Beste ting til Gud. Porque Ele Fordi Gud, deu o melhor. han går alt for oss. Det beste ting han hadde, han går til oss. E dar o melhor significa renúncia, Og gi det bedre ting til Gud, det betyr at du skal dø. perseverança, Du må fortsette. compaixão, Du må ha barmhjertelighet. misericórdia, Du må ha miskunn. amor, Kjærlighet. sem reservas. Uten du sparer noe. E a gente consegue ver pela fé Og vi kan se gjennom tro que esses três homens, at de 3 mennene, embora não tivessem o privilégio que eu e você temos, uansett at de hadde ikke noe privilegium som vi har i dag. sabe que privilégio é esse? Vet hvilket privilegium vi har i dag? Eu e você fomos alcançados pela graça do Altíssimo, É. a pessoa bendita de Jeg Jesus Cristo. og dere, vi tok, vi var involvert med Jesus gjennom sin nåde. Det var Jesus sin nåde som traff oss. E esses três homens, Og de 3 menn, eles apenas criam na esperança do Salvador. og de bare trodde, og de trodde på håp av det skulle komme en Jesus og en herre. De så ikke, de hadde ikke fikk den som vi har i dag. Eles viviam na época da lei. De var i Mose lov, den gamle testament. E eles adoravam o Deus Todo-Poderoso, Og de tilba den allmektige Gud, a primeira pessoa da Trindade. den første person av treenhet. Jesus, a segunda pessoa. Jesus er den andre O person, Espírito Santo, a terceira. og den pessoa. hellige ånd er den tredje. E nós temos aqui hoje O- o privilégio Og i dag vi har den privilegium. de adorar as três pessoas da Trindade Me- distintamente. Vi kan tilbe de 3 sammen, de treenhet sammen. Deus Pai, Deus Filho, Deus Espírito. Far, Sønn og den hellige ånd. Na época de Sadraque, Mesaque e Abednego, På den tid av Sadrak, Mesak og Abednego, o Espírito Santo descia. og det Espírito Santo kommer over. Hoje, E nós dag? temos o privilégio Vi har den privilegium, de deixar o Espírito Santo og vi lar den hellige ånd habitar dentro de ta nós. bo inn i oss. O Espírito Santo habita dentro de você. Hellige ånd bo inn i dere. Você se lembra disso no decorrer do dia a dia, na correria? Klarer dere å huske det mens dere springer på jobb hver dag, sånn, når de strever hver dag? Klarer dere å huske det at hellige ånd bor inn i dere? Assim como eu creio que é impossível uma mãe esquecer que está carregando um filho ou no ventre ou um recém-nascido no colo. Som jeg tror akkurat at en mor kan ikke glemme sin sønn eller datter mens de er i magen, eller hvis de bærer den i armen. Eu também creio que é impossível, Jeg tror det er umulig, ou pelo menos deveria ser, og tror det skulle være. nós que aceitamos a Cristo Vi som tok imot Jesus como Senhor e Salvador da nossa vida, som vår frelser. é impossível esquecer que somos condutores do Espírito Santo Det na er terra. umulig å glemme at vi er et brua, et kanal til hellige ånd her på jorden. E se porventura, por alguma razão, Og hvis noe skjer på veien, dores, smerte, decepções, frustrações, skuffelse, frustrasjon, at enfermidade, du blir oppmerksomhet, syke, sykdom, ausência de money, falta ja, de dinheiro. hvis du har ikke penger, mangler penger, Se por alguma razão você esquece que o Vis- Espírito Santo habita dentro de você, hvis på grunn av en grunn sånn, du glemte at Jesus tar bolig inn i deg, na tarde de hoje, i dag, den ettermiddagen, Jesus está aqui. Jesus er her, E onde Jesus está, og når Jesus er til stede, alguma coisa boa acontece. noe godt skal skje. Marcas Dere skal få bli markerte. são construídas na nossa alma. Jesus gjør sånn gjør i vår sjel. Você crê? Você consegue crer? Dere kan tro på dette.
E ele é poderoso para fazer infinitamente mais. Og Jesus er allmektig nok for å gjøre umulige ting skje. Talvez alguém diga assim, mas a senhora não sabe o meu problema. Men kanskje dere tenker, men hun vet ikke hva er problemet. Hun har ikke peiling hva jeg går igjennom. Mas eu tenho uma excelente notícia. Men jeg har en fantastisk nyhet til dere. Ele, Gud vet. eu, ainda que soubesse, sou limitada. Og hvis jeg visste hva dere går igjennom, jeg er begrenset. Mas ele não é. Men Gud er ikke begrenset. Han er ubegrenset. Eu não consigo enxergar o profundo da sua alma. Jeg kan ikke se den dypere av din sjel. Mas a palavra nos ensina que antes mesmo de nós mencionarmos verbalmente qualquer som, Men i Guds sitt ord sier, før vi skal åpne vår munn, ele já sabe o que nós vamos falar. Gud vet allerede hva vi skal snakke med han. Então desfrute dessa liberdade, desse privilégio, desse prazer, dessa oportunidade. Da dere må nyte den privilegio, den mulighet, den gave som dere har fra Gud. De interagir com ele, At dere kan bygge opp et se forhold comunicar com ele. og kommunisere med han. Porque o nosso Deus, Fordi vår Gud, ele enxerga você. Gud ser dere. Ele te ouve Gud hører dere. e ele responde o seu clamor. Og Gud svarer deres forbønn. Então, quando nós nos deparamos com 3 homens, Og når vi ser klart og tydelig 3 mann Sadraque, Mesaque e Abednego, som Sadrach, Mesaque og Abednego, talvez você se questione como é possível kanskje du kan spørre deg selv, hvordan er det mulig essa confiança, at de var sånn, de stoler på skikkelig på Gud. essa segurança Den trygghet, de que vai haver livramento. at de skulle ikke brenne det i ovnen. E eu digo para você, por experiência própria, Og jeg sa til dere med min egen erfaring, que a única maneira de conseguirmos ter essa confiança at for eneste måte at vi skal få den trygghet og den erfaring, é crer na palavra de Deus. det er tro på Guds sitt ord. Leia a palavra de Deus. Lese Bibelen. Se você quer conversar com ele, você precisa conhecer a linguagem dele. Hvis du vil snakke med Gud, du må vite hvilket språk Gud snakker med dere. Og den språk som Gud snakker med dere, det er gjennom Bibelen. Leia a Bíblia. Lese Bibelen. Imagina a cena. Dere kan tro på den scenen. Eu fui, no caso os 3, eles foram ensinados, doutrinados, De var lærte, de fikk instruksjon na palavra que era o Velho Testamento, a Bíblia deles. på den gamle testament, på den tid som det var deres Bibel. Existe só um Deus, Det eksisterer bare en Gud. o único e verdadeiro Deus. Det er bare den unike og den sante Gud. Somente a ele adorarás. Det er bare Gud vi skal tilbe. E de repente, Og plutselig, eles não estão em uma condição confortável, de var ikke i en komfortzone der. porque escravo, Fordi slave, exilado, ut fra sitt land, não tem slave, poder det har ikke noe makt for å gjøre fazer ingenting. sua vontade. Har ikke noe makt for å gjøre sin vilje. E era uma celebração pública, não era algo restrito. Og det var en sånn public fest, public sånn celebration, sånn, de kunne ikke gjemme seg for Então eles ingen. estavam muito vulneráveis. De var vulnerable. E essa vulnerabilidade foi um instrumento nas mãos dos seus algozes. Og når de var vulnerable, det var et sånn, en arm i deres fiender, at de kunne bruke imot deg, Para os perseguir e para os acusar. for å forfølge deg og peke fing på deg. Então não tinha como eles dizerem, não somos nós. De kunne ikke si, nei, men det er ikke oss. Da mesma maneira como nós não vamos poder dizer, não sabia. Når det skal komme vår tid av, at når det skal komme trengsel, vi skal ikke si, vi kan ikke si til deg, nei, vi visste det ikke. Então nós vemos aqui o rei, parece que é bonzinho, misericordioso. Og vi ser at en kongen, kanskje det var en snill kongen, en konge at det var gode, kanskje var sånn, snill mot folk.
Mas não se engane, Men ikke glemt, só Deus é bom. bare Gud er god. Até Jesus, quando foi chamado de bom por uma mulher, Når Jesus blir kalt at han var god gjennom ei dame, ele disse assim: por que me chamas de bom? hvorfor du kaller meg at jeg er god? Bom é o meu Pai God er min far, que está nos céus. som er i himmelen. Então não se engane achando que amanhã vai ser melhor do que hoje, porque não vai. Ikke bli lurt til at tenke at i morgen skal bli bedre, fordi det skal ikke. A palavra de Deus vai se cumprir. Guds sitt ord skal fullføres. A diferença é que, assim For- como foi no Egito, Forskjell er at som det var i Egypt, entre o povo hebreu e o povo egípcio, mellom hebreerne og de folk fra egyptere, no meio de lutas, desafios inimagináveis, gjennom krigen og krangel som vi kunne ikke tenke på. por exemplo, trevas para o povo egípcio Det var mørke for de egypterne, e luz para o povo hebreu. og det var lys for hebreerne. A morte dos primogênitos para os egípcios estrangeiros que lá moravam, De første unge, til den første unge i egyptere, døden. mas para o povo hebreu não Men- perdeu-se nenhum. Men til hebreerne unge, livet. E se você for ler a Bíblia, você vai conhecer com mais riqueza de detalhes que Deus cuida do seu povo, como cuida de você. Og når du skal lese Bibelen, du skal lese med rik detalj at Gud passer skikkelig på oss, på sine folk. Então esse rei que parecia bonzinho deu uma nova oportunidade. Og den kongen som i Bibelen vi trodde at han var snill, han går til deg en andre mulighet. E o mundo atual não é diferente. Og i den verden i dag som vi lever, er ikke forskjell. O sistema vai proporcionar ou propor muitas coisas boas. Systemet skal tilgi oss mange gode ting. Quando eu digo sistema, eu não falo apenas de governo. Når jeg snakker sistema, jeg snakker ikke bare om politikken. Eu falo de relacionamento humano de uma forma geral. Jeg snakker om forhold mellom mennesker. Porque nem todos que se dizem judeus são verdadeiramente judeus. Fordi det er ikke alle som kaller seg jøder, de er jøder. Ou seja, nem todos que se dizem cristãos comprometidos são realmente cristãos. Jeg vil si at det er ikke alle som åpner munnen og sier jeg er kristen, de er kristen. Talvez você pergunte, como que eu vou identificar? Como que eu vou saber que mesmo dentro da igreja, eu estou falando também, principalmente, não apenas de mundo, mas de igreja. Men o hvordan joio skal- e trigo segue. Ja, men hvordan jeg skal vite det? Hvordan jeg skal vite hvem er kristen, hvem er ikke kristen, hvis jeg er i menigheten? Hvem jeg skal vite hvem er mjøl eller hvete? Porque joio e trigo crescem juntos. Fordi mjøl og hvete, de vokser sammen. Então é mais um desafio, mais uma razão para você ler a Bíblia. Og det er en til Ler a til, Bíblia. nei, oppfordrer, ikke det? Ja, oppfordring for oss at vi skal skille hvem er mjøl og hvem er hvete. Det er en stor og jordgress. Det skal bli en stor jobb for oss. Ao ler a palavra, Når vi leser Bibelen, você vai adquirir discernimento de espírito. når du leser Bibelen, religionen skal gi den gave at du skal skylde an hvem er Então vai hvem. adquirir fé, Hvor du skal få med tro, vai alimentar o seu espírito interior. du skal få mat i din sjel, E aí você vai conseguir og da du skal klare, vivenciar experiências com Deus. du skal få mye erfaring med Gud, mye erfaring med Gud. Então, se você não sabia, agora mais uma vez, leia a Bíblia. Men hvis du visste ikke før, nå er satt i dere en gang til lese Bibelen. Não se aparte da palavra de Deus. Ikke ta avstand fra Guds ord. Se você não tem o hábito de ler, não se aparte da palavra escrita. Hvis du har ikke den rutinen at du leser, men uansett ikke ta avstand fra Bibelen. E talvez no segundo semestre ainda desse ano, Og kanskje i andre, etter sommer, kanskje dette år, você se pegue declarando mentalmente um versículo bíblico. du klarer
tenker at du sjøl du snakker alene, og du snakker om bibelvers alene hjemme. Porque o teu espírito está cheio da palavra de Deus. Fordi din sjel, din ånd, er full av Guds sitt ord. Então aquele rei que parecia bonzinho deu mais uma oportunidade. Og den kongen som jeg kunne tenke at han kanskje var snill, han kommer med en ny mulighet. E a proposta era: eu vou mostrar para vocês que eu sou bom e vocês vão entender que eu não estou brincando. Então, quando todos os instrumentos musicais, cada um soarem as suas notas musicais e vocês ouvirem, Og så han sa, jeg skal vise deg hvor snill jeg er når instrumentet begynner å spille, og når dere ser, jeg skal veilede dere, hva dere skal gjøre, jeg skal vise hvor snill jeg er. vocês vão ter a oportunidade de se ajoelhar. Dere skal få mulighet til at dere skal bøye seg for meg. E nós vamos saber se, por exemplo, quem os acusou tem razão ou não. Og jeg skal se hvis den anklage som kommer i min øre, det skal stemme. Jeg skal gi den mulighet. Når jeg skal spille instrument, alle skal bøye seg, og jeg skal se hvis det stemmer. Quando eu tento visualizar essa cena, Når jeg prøver å se dette bildet foran meg, às vezes eu até brinco quando estou ministrando na igreja, av og til jeg tuller litt når jeg preker i menigheten. porque a palavra de Deus ela é espada de dois gumes. Fordi det Guds sitt ord er et sverd som har to sider. Ela corta quem está ministrando, mas De- ela corta quem está ouvindo também. Ja, det korter meg som taler, og korter deg som sitter og hører. E às vezes alguém, em algum contexto durante a ministração, pensa ou dá a entender, ou cutuca alguém e fala: essa palavra servia para quem não veio. Kanskje noen sitter i menigheten og tenker, snakker med hverandre, dette ordet fungerer for deg, den personen som ikke kom i dag til menigheten. Mas ali eu vejo Sadraque, Mesaque e Abednego não podendo nem fazer isso, tipo, quem? Eu? Nós? Men jeg kan tenke og se at Sedrak, Mesak og Abednego, de kunne ikke gjøre det. De snakker om oss, de snakker om deg, de snakker om oss. De må bare tie stilt det. Porque todo o olhar estava sobre eles. Fordi alle det så på deg. E agora, o que eles vão fazer? Provavelmente foi a pergunta de todos aqueles que estavam ali. Kanskje de alle som står der, de spurte til hverandre, hva de tre skal gjøre? Hva forventer vi av de tre? E o rei foi muito claro, uma bondade disfarçada. Eu vou dar mais uma oportunidade. Se vocês não se prostrarem, Og kongen var falske snille, og han sa, jeg skal gi en god mulighet til dere. Dere skal få siste sjansen hvis dere ikke bøyer seg for meg. serão lançados na fornalha de Dere skal brenne i ovnen. O que você faria? Hva dere skulle gjøre? Meu pai, minha mãe, meu periquito, papagaio, Jeg skulle kalle mor, far, hundene. minha vida, minha estabilidade financeira, meus Hva bens. skulle tenke? Mor, far, barn, barnebarn, hunden, penger, mitt hus, min bil. Hva dere skulle tenke i den O situasjonen? que tem de mais? Eu estou longe do templo, eu estou longe de Jerusalém, eu estou longe do meu pastor, eu estou longe. Jeg er langt fra Jerusalem, jeg er langt fra min pastor, jeg er langt fra mitt land. Ninguém está me vendo. Ingen ser meg. Não tenho mamãe para puxar a orelha. Jeg har ikke en mor som skal ta meg på øret. O que você faria? Hva dere skulle gjøre i den situasjonen? O rei era tão bonzinho que na fúria dele por estar sendo confrontado, a sua autoridade está sendo confrontada, Den konge, han var så snill at når han skulle vise at han var sint, men han på samme tid han ville vise at han var så snill. ele manda aumentar a temperatura da fornalha. Han sa for å bli enda mer varmt ovnen. E aí nós entendemos que servir ao Senhor não nos isenta de termos problemas. Og vi klarer å se klart og tydelig og tjene Gud. Vi er ikke uten
fra problemer og gå til vanskelige situasjoner i vårt liv. Certamente você terá problemas. Helt sikkert dere skal få problemer. Certamente haverá momentos que parece que vem uma tromba d'água, o mundo desaba na tua cabeça. Helt sikkert at dere skal kjenne av og til det kommer en sånn veldig mye vann på hodet ditt, så mye problemer, at mange ganger du vet ikke hva du skal gjøre. Já aconteceu isso com você? Det har skjedd med dere sånn. Mas temos uma boa notícia na palavra. Men jeg har en god nyhet gjennom Bibelen til dere. Jesus diz assim para nós essa tarde: tem de bom ânimo. Jesus sa at vi blir stående med glede. Eu venci o mundo. Jesus vant hele verden. Então, se for possível, diga aí para o teu irmão: você é mais que vencedor em Cristo Jesus. Sa til deg som er på sida, dere er seieren i Jesus navn. Du er seieren, sa til hverandre. I Jesus navn. Du er seieren, Helena, i Jesus navn. E quando você se deparar diante de desafios, Og når det kommer den motstand, não fuja dos desafios. ikke springe fra motstand. Busque a direção de Deus. Da må du be om veiledelse av Gud. Se é necessário confrontar ou não. Hvis det er nødvendig at du skal konfrontere, eller ikke. Porque nem sempre o confronto Fordi det er ikke alltid du skal konfrontere. é viável. Det er lurt. Mas diga para você mesmo, diante desse desafio: Men sa til dere selv gjennom den motstand, Ele já me disse Gud har sagt til meg que ele venceu o mundo. at Gud har seieren hele E eu verden. também vou vencer. Og jeg også skal seieren den situasjonen. Amém? Amen? Diga isso quantas vezes necessário. Dere skal erklære det så mange ganger dere må. Si det. Jesus er seieren. Og jeg er seieren med Jesus også. Porque essa palavra é poder, Fordi dette ord er powerful. é viva, Er levende ord. é eficaz. Det er sånn det virker. Det virker. Det er virkelighet, dette ord. É verdadeira. Det er sannhet, dette ord. Então eles não estão, Sadraque, Mesaque e Abednego não estão sendo enganados, não estão sendo ludibriados, não estão sendo declarados culpados. Og Sadrak, Mesak og Abednego, de blir ikke lurt, de ikke sa ingenting som det er uessant til deg. De vet at de var til stede, at de vet hva det skulle skje. Eles são esclarecidos quanto às consequências da sua Fé. insubmissão. De visste at hvilke konsekvenser skulle komme gjennom at de skulle ikke bøye seg til noe andre. E no versículo 15 está escrito: agora, pois, estáis dispostos, tem que haver uma disposição até para servir o inimigo. E quando ouvides o som, o ouvido também tem que estar alinhado, afinado, em sintonia com a música do inimigo. O som da trombeta, do pífaro, da cítara, da harpa, do saltério, da gaita de foles. Prostrai-vos, tem que ter uma atitude diante do inimigo. E não é uma atitude qualquer, é uma atitude de adoração. Vamos por parte então, pastor? I den 15, det står det, nå vel, dersom dere, når dere hører lyden av hånd, fløyte, sitar, arpa, lut, sekkpipe, og alle andre slags musikkinstrument, og redd til å falle ned og tilbe det bildet jeg har gjort, så er alt godt og vel. Então, ouvidos afinados. Men hvis dere ikke tilber det, så skal dere i samme stund kaste den brennende i den oven, og hvem er den Gud som kan frelse fra min hånd? Versículo 15, entendemos que tem que haver uma disposição. I den 15, vi må tenke at vi må være til stede, vi må være klar, Obedecer ao inimigo. for vi hører når våre fiender snakker. Os ouvidos têm que estar abertos, Vi må være åpne ører alinhados ao comando do inimigo. på når den fiende snakker, vi må høre hva han sier, og vi må finne våre linjer med Gud. Para ouvir o som que o inimigo está oferecendo. Vi må høre hva lyd den fiende skal spille. Mas não é suficiente isso, eles querem mais. Men det er ikke
nok. se prostrar. De e vil ha adorar. med, fiender vil at du skal bøye seg, og du skal tilbe fiender. O inimigo ele é imitador da palavra. Satan er copycat fra Guds sitt ord. E Deus fala que o seu povo, através da palavra, que perece por falta de entendimento. Og i Bibelen står at folket går til problemer fordi det mangler Quando você for ler a palavra, ordene. Når du skal lese Bibelen, peça ao Senhor be til Gud para lhe dar disposição at Gud skal komme med åpenbaring, para que o cansaço, og at du ikke blir trådt, at den skuffelse, desinteresse, uinteresse, não monopolize as suas emoções a ponto de você não querer nada com Deus E nem com a casa dele. ikke monopolisere deres følelse for at du vil ha ingenting med Gud å gjøre. Posso estar cansada, exaurida, exaltada, Jeg kan være trådt, jeg kan være stress, jeg kan være dagtrådt, mas eu vou orar, eu vou ler a palavra, eu vou louvar, eu vou à igreja. men jeg skal be, jeg skal ha forbønn, jeg skal til menigheten, jeg skal lese Bibelen. Porque ele faz forte ao cansado. Por quê? Ele faz forte ao cansado. Fordi Gud gjør sterke med som sliten. E multiplica o vigor àquele que não tem nenhum vigor. Og han multipliserer og gir med kraft til oss hvis vi har ikke kraft. A matemática divina é diferente da matemática humana. Guds matematikk er forskjellig fra med menneskematematikk. Ele traz à existência o que não existe Han har gjort den ting som eksisterer, og gjør at de skal eksistere em seu favor. i vår favor. Aqui o rei pediu para que eles tivessem ouvidos atinados, abertos, para ouvir o som de instrumentos musicais. Que mal tem nisso? Kongen har sagt dere må bli oppmerksom på når vi skal spille lydene, alle instrumenter. Og hva er dårlig med det? Det er ingenting dårlig med det. Aparentemente mal nenhum. Ikke som jeg klarer å si, ingenting dårlig. Mas o som de cada um daqueles instrumentos tinha foco, objetivo. Men hver lyd av disse instrumenter hadde en intensjon for kongen. Então, é alerta para cada um de nós. O que nós estamos deixando os nossos ouvidos Og det når den lyspærer for oss, que vi lar våre ører é høre. som que nos aproxima de Deus ou que nos aproxima. Det er en lyd som tar oss nærmere Gud, eller det er en lyd som tar oss nærmere den kongen, fiende. A outra ordem, além de estar dispostos, além de ouvirem um som específico de cada instrumento, eles tinham que se prostrar. E o ato de se prostrar é um ato de reverenciar, de adorar. Og det er ikke bare å høre lyden og høre på kommando, men kongen vil at du skal bøye seg, og bøye seg, det betyr at du gir deg total til den lederen. Mas não podiam se ajoelhar de mãos vazias. Men de kunne ikke bøye kne med tomt i hendene. Eles tinham que reverenciar o rei se prostrando com adoração. Og de måtte bøye seg til kongen, og ære og prise kongen, og de måtte ha lovprise kongen, med lovsangen. Se diante de ser humano, ainda que rei, Men hvis du får et menneske, uansett hvis det er en kongen eller não se deve se apresentar de mãos vazias. hvis du skal besøke en kongen, du skal ikke gå med tomt i hendene. Quanto mais diante do rei dos reis. Men tenker du que når du skal presentere seg for Herres kongen, hvordan du skal presentere seg for en Gud? O que é que você tem oferecido para Deus? Hva du har å tilbe til Gud, tilgi til Gud? Vamos voltar aqui no início. Você tem tido disposição para Deus? Har dere hatt sånn tid? Har dere hatt disposisjon? Er dere klar for å gi seg totalt til Gud?
te convido a fazer uma reflexão breve. Jeg inviterer dere for å reflektere litt. Você tem tido disposição para dizer sim, eis-me aqui? Er dere klar for å si til Gud, ja til Gud, jeg er her, Herren? Você tem tido cuidado em ouvir? O que é que você tem ouvido? Ao que você tem dado ouvidos? Hva dere går ørene dere til? Hva lyd dere hører? Som estranho ou som do céu? Seus ouvidos. Himmelens lyd eller andre siders lyd? No Brasil tem uma canção que está no top, I Brasil det er en sangen som er på topp i dag. que uma dos refrãos diz assim: eu preciso calar todas as vozes, menos a tua. Det er en sang som sier i Brasil, de synger som jeg må tie stille alle stemmer, men utenom din. A outra situação aqui, En andre situasjon der, diante do que você tem se prostrado? hva du bøyer seg for? Eller til hvem du bøyer seg for? Talvez para você seja natural o dia amanhecer nublado. Kanskje for dere det er vanlig at det kommer overskyer. E aí, não apenas o clima não está favorável, Ikke bare som temperatur eller sol, det er ikke bare det. mas isso te toca profundamente porque você já está com uma gama de problemas. Og den er bare angreper deg fordi du har mye problemer, og pluss det overskyer, mørke og uten livet. Og E aí todo o ambiente coopera para que você se prostre, se entregue ao problema. ja, og den miljøet, det gjør enda mer at du skal bøye seg til problemet. Mas lembra que eu falei que você é condutor do Espírito Santo aqui na Terra? Men husk at jeg har sagt at dere er brødet fra den hellige ånd her på jord. Onde é que ele está nessa hora? Hvor er den hellige ånd nå? A palavra diz que ele está conosco. Gud sitt ord sier at hellige ånd er med oss, han tar bolig i oss, han er med oss. Eu não sei se é o caso de vocês, mas se a depressão bater a porta, Men jeg vet ikke hvis det er deres problemer, men hvis det kommer depresjon og bank på døra, tristeza, angústia, enfermidade, hvis du er syk, hvis du er trist, og hvis du har angst, se lembre que o Espírito Santo habita dentro de você husk at hellige ånd bor inni dere. e que você é mais que vencedor. Og dere er mer enn seieren i Kristus her, i Você Herren. não pode, você não tem força, você não tem ânimo, você não tem prazer, você não tem nada. Du har ikke glede, du kan ikke gjøre ingenting, du er ikke sterk nok, du er svak, og du har ingen glede. Mas você tem tudo. Men du har alt. O Espírito Santo habita dentro de você. Hellige ånd bor inni dere. O outro detalhe aqui, não basta apenas se prostrar. En liten detalj, det er ikke bare å bøye O seg. rei queria que eles oferecessem adoração. Kongen vil ikke bare at de skal bøye seg. Kongen vil at de skulle tilbe og lovprise kongen. E não era uma adoração qualquer. Og det var ikke bare hvem som helst lovprisen. Essa adoração tinha que ter um reconhecimento de que quem manda ali, quem está no controle, etc. Og den lovsangen, og når du skal lovprise kongen, du skulle erklære at kongen var din Gud. Então, quando nós nos declaramos filhos do Deus Altíssimo, Og når vi erklærer for alle at vi er sønn og datter av den allmektige Gud, o próximo passo é nós nos declararmos servos dele. neste steg er at vi skal erklære at vi er tjenere til Gud. E como servos, nós temos algumas obrigações. Og som tjenere, vi har noen oppgaver. Filhos têm obrigações e deveres, servos têm obrigações e deveres. Sønn og datter har
Liksom og ansvar og tjenere har noe ansvar og liksjonal. E todos que fazem parte da família de Deus Og alle som i Kristus familie. não deveriam se apresentar a Ele de Eh, mãos vazias. Vi kan ikke presentere oss som Kristus familie med tomte hendene. Não deveriam apresentar a Ele qualquer tipo de adoração. Vi kan ikke presentere til Gud hva som helst lovprise, og lovprise Gud med hva som helst måte. Não devem ter preguiça de estarem dispostos. Vi må ikke være slove, og at vi kan ikke tilbe Gud. E muito menos devem rejeitar o processo de ajustes Og vi kan ikke også nekte den justeren prosessen som Gud vil gjøre i vårt liv. Precisamos lembrar que nós somos barro, Vi må huske at vi er jord, que Ele modela em um vaso. at han former oss som en vase, Cada um é um vaso. que hver av oss er en forskjellig vase, E Ele é o oleiro. og han er han som former vase. E nós precisamos nos liberar Og vi må la Gud jobbe i oss, para que Ele nos molde for at han skal forme oss, segundo a vontade dEle. som hans vilje. Porque eu não sei se você crê, Jeg vet ikke hvis dere tror, mas eu creio, men jeg tror. eu confio, Jeg stoler eu på. tenho convicção Jeg er 100% sikker de que o nosso Deus at vår Gud sempre, alltid, incondicionalmente, uansett, Ele quer o melhor han vil det best for oss. e faz o melhor Og han gjør det bedre for oss. para cada um de nós. For hver av oss han gjør det bedre. Então não coloque a tua esperança no melhor amigo, Ikke gå og sette din håp i en venn no patrão, no og, pai, og i din sjefen og i din mor eller i din far até mesmo no pastor ou pastora. og i din pastor eller pastor eller hvem som helst. Jesus deixou bem claro Jesus sa til oss klar og tydelig. que nós precisamos olhar para Ele. Vi må se på han. Porque o homem é falho. Fordi- Eu sou falho. Fordi vi er mennesker, vi er feil. Vi kan gjøre feil. Limitada, Vi er, perdendo. vi er begrenset. Vi lærer hver eneste dag. Então, eu espero que você releia esse versículo de Daniel. Jeg håper at dere når kommer hjemme, dere kan lese igjen den Quando Daniel-teksten. você estiver lá meio que down, É. broxou, Når du er litt sånn down, litt sånn ned, og så spring til Bibelen og lese den teksten fra Daniel. você se prenda a esse versículo no sentido: eu não posso seguir a rota desse rei. At du kan tenke når du er trist, når du er depressiv eller noe sånt, du kan ikke gå og gå den rute som den kongen vil. Porque o meu rei é o Deus todo. Fordi min konge er den allmektige Gud. Nós mencionamos cada uma das requisições deste rei Vi klarer se at det ikke er oppskrift, at hvordan akkurat kongen vil ha. porque quando não se tem entendimento da palavra, Fordi hvis du ikke forstår Guds sitt ord, podem achar que ele é bonzinho, vi kan kanskje tenke at den konge er snill, porque ele está dando uma segunda oportunidade. fordi han går den andre sjanse. Mas, Men em seguida ele diz: caso vocês não escolham me honrar, etterpå han sa, hvis dere vil ikke ære meg, eu vou lançá-los na fornalha. jeg de skal fogo hive ardente." dere i ovnen. E eu vejo com tanta alegria o amor de Deus por nós. Og jeg ser med stor glede den Guds kjærlighet for oss. Quantas e quantas e quantas e quantas oportunidades Deus Hvor dá a mange, cada um de nós. hvor mange muligheter Gud går til oss hver eneste dag. Lembra de onde Deus tirou você? Husk det sted som Gud har reddet dere. Você chegou até aqui, não foi pela sua própria força ou sabedoria, Dere er ikke kommet her i dag gjennom deres egen styrke eller egen vilje, eller mas foi porque Ele te amou primeiro. det er fordi Gud elsker dere først. E quando Ele se tornou
ser humano como nós. Og når Gud blir menneske som oss, Ele teve 12 homens que disseram sim, eis-me aqui. han hadde 12 mann som har sagt til Jesus, ja, Herren, jeg er her. E em função desses 12 homens, Og i funksjon av de 12 mann nós estamos aqui. vi er her, på grunn av deg. Então, o que você é capaz de fazer? Ok, det er spørsmål, hva dere kan gjøre Se você se entregar hvis dere gir totalt til Gud? por inteiro, 100% total. sem reservas, Hele deg uten at du skal spare noe. e deixar ele te conduzir. Og la Gud veilede dere. Eu desafio você Jeg kommer og sa sånn, en ting til dere. a ler a palavra dele Når dere skal lese Bibelen, e a viver experiências com ele og dere skal ha erfaring med Gud, maiores do que eu já tenho vivido. dere skal leve større ting som jeg har levd, og som jeg har levd, og har levd i dag. Dere skal leve enda større ting. Estar aqui na Noruega para nós Og være her i Norge for oss, é uma dessas vivências. det er en av sånn, det er Eu en desafio mirakel você. fra Gud. Eu desafio você Jeg kan komme og oppmuntre dere a viver experiências og leve erfaring med Gud. maiores que Sadraque, Mesaque e Abednego estavam vivendo. Stor erfaring enn Medrake, Sedake e Abednego. Dere skal leve E sånn. quando o rei que parecia bonzinho traz essas informações, ele diz assim: vocês, se não adorar, se não se dispor, se não ouvir, se não adorar, Og den kongen var så snill, og kongen hadde godt beskjed. Hvis dere ikke bøyer seg, hvis dere ikke lovpriser meg, hvis dere ikke tilber meg, no mesmo instante, på samme måte, Deus é misericordioso, Gud er miskunn. cheio de compaixão. Han er full av miskunn. O inimigo não tem misericórdia nem compaixão. Satan har ikke miskunn og Não barmhjertighet. se deixe enganar. Ikke bli lurt. No mesmo instante serão lançados na fornalha de fogo ardente. Dog jeg skal hive alle tre i den ovnen. E aí, como é costume do inimigo, o rei acrescenta: e quem é o Deus que vos poderá livrar das minhas mãos? Og som alltid Satan sier, hvem er den Gud som kan ta frelsa dere fra hendene mine? Ao ler a palavra, você vai ver que num determinado momento da história, Og dere kan se i det tommepunktet her i historien, outro rei, Senaqueribe, andre konge, Senakeripe, ele queria invadir e destruir Jerusalém. han vil komme inn og ødelegge hele Jerusalem. E por todas as nações por onde ele passou até chegar em Jerusalém, Og hver nasjon, når han var igjennom til han kom til Jerusalem, ele conquistou povos, han fikk makt, enriqueceu, han ble rik, levou cativo nações han tok mange nasjoner som e slave, deixou caos. og han la en kaos der, hvor han var igjennom. Ele chega em Jerusalém, ele sitia Jerusalém, cercando Jerusalém, Og når han kom til Jerusalem, han gikk rundt i Jerusalem og ble rundt i hele Jerusalem, e aí ele afronta o rei, og han kom imot kongen i Jerusalem, propondo que ele se... É interessante, eles propõem que ele entregue as terras, og han sa til kongen, jeg vil ha deres jord, dere må gi til meg deres jord. porque a proposta dele, eu vou oferecer terras melhores, mas não aqui, lá na minha nação. Jeg skal gi bedre plass til dere, men ikke her i Jerusalem. Jeg skal sette dere i andre sted. E quando nós nos envolvemos no nosso cotidiano, nós nos esquecemos que o Deus daqui é o Deus dali. Og vi gjennom våre problemer, og vi springer frem og tilbake. Vi glemte en liten tid at det Gud fra Jerusalem er det samme Gud fra den andre sted. Ele é o Criador de todas as coisas. Han skapte alle ting. Ele cuida de nós no Brasil como cuida de vocês aqui. Han passer på oss i Brasil på samme måte som han passer på dere i Ele fala Norge. conosco no Brasil como fala com vocês aqui. Han snakker med oss i Brasil på samme måte som han snakker med oss her i Norge. E ele é tão tremendo em amor Og han er så stor i kjærlighet. que quando, ao conhecer a nossa necessidade, Og når han vet alt hva vi trenger, ele move as pecinhas do quebra-cabeça. Eu creio que ele tem um quebra-cabeça. han bruker en Lego. Jeg tror at Gud har en Lego. Han begynner å bevelge seg, hans Lego. Ele pega alguém aqui da Noruega, Han tar en person her fra Norge,
faz alguém ficar inquieto og gjort det at han blir sånn inkommodert noe her i Norge, e leva lá para o Brasil, og sender til Brasil. porque ele ama, Fordi han elsker. e vice-versa. Og motsatt. E Senaqueribe, ao propor isso, Og diz para o Senaqueribe, se eu não kongen, me engano, Ezequias, og han sa hvis jeg ikke det feil i minnet, den Ezekias, ele fala para os súditos de Ezequias, dizer para Ezequias, não se engane pelo vosso rei. Ele está dizendo que o seu Deus vai livrá-los, mas eu quero dizer para vocês, quem livrou as nações por onde eu passei das minhas mãos? og han sa ikke bli lurt, fordi hvem skal gjøre den ting at dere skal si her, ikke bli lurt, men ikke glem at hvem det var den kongen over alle kongen som gjorde det i alle nasjoner og fri alle nasjoner. E ele falou a verdade, ninguém pode livrá-los das mãos de Senaqueribe. Og han sa sannheten, ingen kan ta fri folk fra Senakeribes kongen. Mas tem algo crucial. Men det er viktigste punktet. Os deuses daquelas nações Guder av alle nasjoner der. eram feitos de pedras, de madeira. Det var sånn med stein, det var med tre, guder, Não ouviam, kunne ikke høre, não se locomoviam. kunne ikke bevege seg. Uma estátua. Det var en statue. Mas quem é o Deus de Israel? Men hvem er konge av Israel? É aquele que baixa vistas à terra Han kan se hele jordkloden, para dar liberdade ao cativo for han frigir den e slaveri. livrar o condenado à morte. Og de som skulle gå til døden, han skulle frigi folk fra E døden. nessa tarde, Og i den ettermiddagen. seja qual for o seu cativeiro, Uansett hva er din fengsel, ele está aqui han er her. para te dar For å gi a dere oportunidade den de mulighet você ser livre desse cativeiro. at han skal åpne den fengsel i dag for de som føler seg i fengsel. E se há alguma condenação de morte, Og hvis det er noe som tok og erklærer din døden, ele tem poder sobre a morte. Gud har makt over døden. E ele está aqui Og Gud er her para te declarar vida for å si dere at dere skal leve og leve og leve. e vida abundante. Og livet i overflod. Vida abundante. Livet i overflod. Então a pergunta que ele fez para 3 homens numa situação de risco, Og den spørsmål som han gjort for 3 mann i en risikosituasjon, morte à vista, det var døden foran deg. e quem é o Deus que vos poderá livrar das minhas mãos? Hvem er deres Gud som kan frigi dere fra hendene mine? E aqui eu acho que cabe bem aquilo que Deus disse para Daniel. Tu, porém, segue o teu caminho até o fim. Og det er veldig godt når Gud har sagt til Daniel, du Daniel, gå til det ende, Como Cristo, no Som- Getsemane. som Kristus i Getsemane. Ele chama 3 dos seus discípulos, sobe comigo que eu vou orar porque a minha alma está em angústia de morte. Han tok 3 disipler og sa, skal gå opp med meg, jeg har angst, jeg er urolig i min sjel, jeg skal be til min far, og dere blir med meg, de 3. Cristo é onisciente. Kristus vet alt. Ele sabia o que esperava ele. Han visste hva skulle skje. Graças a Deus que não somos oniscientes. Jeg takker Gud fordi vi kan ikke alt. Porque certamente nós não suportaríamos. Fordi hvis vi kunne alt, vi kunne ikke takle det. Então não fique ansioso procurando que Deus fale com você. Ikke bli med angst og lete at Gud skal snakke med meg. Mas anseie que Deus fale com você. Jeg bare ønsker det, at Gud snakker med meg. Bata na porta do céu para Deus falar com você. Banke i himmels dører, for Gud snakker med dere. Mas olha aqui, por onde ele também fala. Og her, det er gjennom det at Gud snakker med dere. Não sou contra profetas. Jeg er ikke imot profeter, E Deus usa hoje em dia. og Gud bruker profeter i Mas dag. não seja dependente de profeta. Men ikke bli avhengig av profeter. Seja dependente de Deus. Bli avhengig av Gud. Quem é o Deus que pode te livrar? Hvem er Gud som kan fri oss Jesus fra hendene? diz, se possível, passa de mim esse cálice. No entanto,
Jesus har sagt, hvis det er mulig, ta vekk den berget fra meg, men uansett, segue o teu caminho até o fim. gå din vei til ende. Independente das circunstâncias, Uansett hvilken situasjon er. Ele é com você. Gud er med dere. O que Sadraque, Mesaque e Abednego responde? Hva Sedrake, Mesake e Abednego e svarte kongen. Se nós nos depararmos estudando a história, Hvis vi ser og studerer historie, nós vamos descobrir que naquele momento da realeza, vi klarer å se i den konges tid, súditos não poderiam erguer sequer a cabeça para olhar olho no olho do rei. tjenere av kongen kunne ikke bøye seg hodet opp for å se kongen øye. Em alguns reinos, eles tinham que ficar a metros de distância do rei, o rei sentado no trono, eles metros de distância longe e de cabeça baixa. Og i noen situasjon de måtte bare bøye seg hodet og bli avstand fra kongen, og de kunne ikke komme nærmere kongen. Quando eles saíam da audiência, eles tinham que sair andando de ré, de cabeça baixa, não dando as costas para o rei. Og når de skulle gå ut fra den kongen stova, de gjorde sånn bak, kunne ikke se ansiktet til kongen. De måtte bare komme litt og litt bak i revés. De kunne ikke snu ryggen til kongen. Se esse protocolo fosse quebrado, Og hvis den protokollen skulle bli knust, seriam levados à morte. de skulle bli drept. E aqui nós vemos 3 homens Og da dizendo o seguinte para o rei: vi ser klart tydelig 3 mann som svarte kongen. Ó Nabucodonosor, quanto a isto, não necessitamos de te responder. Nabucodonosor, i forhold til dette, vi trenger ikke svare deg. Eu confesso que a primeira vez que eu li, eu achei de uma tamanha ousadia, uma coragem ousada. Når jeg har lest den første gang, jeg har tenkt hvor modige de 3 var, og svare Nabucodonosor på den måten. E eu imagino que eles não falaram assim, com timidez, acuado, com medo. Og jeg tror ikke at de svarte kongen sånn, hei, sånn, med redd, og hei, Nabucodonosor, Nei, de var modige, de var bestemte når de snakket med kongen. Med høy lyden til kongen. E não parou aí. Og det er ikke stoppet der. Eles continuam declararam na época, se o nosso Deus, Og de erklærte det. quem servimos, Hvis vår Gud, den Gud som vi tjener, quer livrar-nos, vil ta oss fri fra den ovnen, ele nos livrará Han skal gjøre det. fornalha de fogo ardente. han skal gjøre oss fri fra den varme ovnen, E das tuas mãos, ó rei. og fra hendene dine av kongen. Então aqueles 3, eles sabiam que tinha uma fornalha Og de 3 visste at det var en ovn de fogo ardente. med fly og flamme, E eles sabiam que além da fornalha, se eles fossem livres da fornalha, eles cairiam nas mãos do rei. og de visste at hvis de var fri av den ovnen, uansett kongen skulle drepe dem. No Brasil tem um ditado popular, se correr o bicho pega, se ficar o bicho come. I Brasil vi har en dikt, en uttrykk som sa, hvis du springer, monster skal ta deg, og hvis du blir, kongen skal ta deg uansett. E aí, eles continuam falando em alto e bom tom, se o nosso Deus, Og de erklærer klar og tydelig, hvis vår Gud, ele nos livrará da fornalha de fogo ardente, das tuas mãos, ó rei. Se não, og de sa, hvis vår Gud vil fica sabendo fri oss fra den ovnen, han gjør det. Hvis ikke, que não serviremos vi vil bare beskjed til deg, og kjære kongen, at vi skal ikke a teus deuses, tjene deres Gud. nem adoraremos Og vi skal ikke tilbe a imagem de ouro ingen statue. que levantaste. Og den statue, den Gud-statue som du har reist opp, vi skal ikke tilbe det. Segue o teu caminho até o fim. Gå din vei til ende.
Quem vai livrar, quem vai guardar, quem vai proteger, quem vai dar dias a mais de vida ou não. Quem skal passe på, hvem skal fri fra kongens hendene, hvem skal fri fra ovnen, hvem skal passe på dere, hvem skal beskytte dere, er Gud. É Deus. É Deus. Det er Gud. Amém. Amen. Mas você se vê nesse nível de intimidade, de confiança, de comunhão. Você tem essa convicção. Dere må ha 100% sikker at i den relasjon som dere bygger opp med Gud, dere må være trygge og vite at Gud passer på dere. Eles não falaram isso aos ouvidos do rei, eles falaram em praça pública. De har ikke sagt det i øret til kongen, de har sagt for alle hører hva de har sagt. Você esconde a sua fé? Dere gjemmer deres tro. Ja. Dere gjemmer seg for deres tro foran alle? Nei. Qual foi a atitude do rei? Aumentou a temperatura da fornalha 7 vezes mais. Hva kongen gjorde? Det han setter opp i ovnen 7 ganger mer. E jogou os homens lá. Og hiver de 3 der. E a história você, presumo que você conheça. Ja. Og den historien, jeg tror dere vet den ende av den historien. No versículo 22 diz que a palavra do rei era urgente e a fornalha estava sobremaneira acesa. As chamas do fogo mataram os homens que lançaram de cima para dentro a Sadraque, Mesaque e Abednego. Ja, i Bibelen sier at den ovnen var så varmt at de folk som var nærmere den ovnen, og folk som var oppe eller rundt, de brante seg, og de døde. Esses 3 homens, Sadraque, Mesaque e Abednego, caíram atados, amarrados, dentro da fornalha, sobremaneira acesa. De bare binder deg og hiver deg inn i ovnen. E o rei Nabucodonosor se espanta e se levantou depressa e disse aos seus conselheiros: não lançamos nós 3 homens dentro do fogo? Og Nabucodonosor har sagt, han blir litt sånn, Hæ? Det var ikke 3 mann som er hivet inn, det er 4 som står der. Responderam ao rei: é verdade, ó rei. Tornou ele e disse: eu, porém, vejo 4 homens soltos. Og de sa til kongen, ja kongen, det er 3, du ser 4, det stemmer, det er 4 mann i ovnen. Que andam passeando dentro do fogo, Og de bare går rundt og dealer og daler i ovnen. sem nenhum dano. Det er ingenting, de branner seg, ingenting skjer, og de bare går frem og E o tilbake. aspecto do quarto é semelhante a um filho dos deuses. Jo, ok? O aspecto do quarto homem é semelhante ao filho dos deuses. Og den 4. mann, de ser om som er Gud sin engel, eller Gud sin sønn. Eu costumo dizer que não é o quarto homem, é o primeiro de todos. Jeg sa at det er ikke den 4. mann, er den første av alle. E acontece outro milagre. Og det skjer andre mirakel. Então se chegou Nabucodonosor à porta da fornalha, Og det kom i Nabucodonosor foran den ovnen, sobremaneira acesa. som det var veldig varmt. Falou e disse: Sadraque, Mesaque e Abednego, Og han sa til de 3, servos do Deus Altíssimo, tjenere av allmektig Gud, você, cada um de nós, somos referência que hver av oss med da referanse nossa fé em Cristo. for den vår tro i Herren Jesus. Você é condutor do Espírito Santo. Du bærer med deg, du bærer med seg religion. Tudo que você faz, que você fala, como você age, como você se conduz, Alt que du gjør, que du snakker, hvordan du oppfører seg, reflete. reflekterer. Você é espelho. Du er en speil. O que é que você está refletindo? Hva du reflekterer? Preguiça, descaso, Slove, negligência, at du ikke bryr seg, desinteresse, uansvarlig, falta de compromisso. uinteresse, Priorizando você em primeiro lugar. que du prioriterer deg selv først, eller Reflita. reflekterer dere. Leia a palavra. Les a Bibelen. Se conserte. Gjør seg klar, og dere setter på plass ting som er ikke på plass. Jesus te ama Jesus elsker dere, e ainda dá tempo. og det er tid ennå. Deixa ele te modelar La Gud forme dere como ele quer. som han vil.
Porque o processo, Fordi den prosessen, ainda que longo, uansett hvis det er langt vei, ainda que dolorido, uansett hvis det er vondt, você está entregue du gir deg total nas mãos daquele i hendene til den que é perfeito em tudo som han er perfekt i alt. e te ama com perfeição. Og han elsker oss med perfeksjon. E não te abandona, nem te descarta. Og han forlater dere ikke, og ikke hiver dere i søppel. Você é precioso aos olhos dele. Alle vi er presiøse i Guds øyne. Ele deu a vida dele por você. Han går sitt liv for oss. Tudo que precisamos fazer e podemos fazer Alt que vi trenger å gjøre, og vi kan gjøre, é obedecer os princípios da palavra. det er å vi være lydige, og når Gud sa til oss gjennom sitt ord. Lembrando sempre que aquele que muito é dado, Vi må huske å få alle, med deg som Gud gir for mye, muito é exigido. han vil ha tilbakemelding. Será que alguém aqui conhece, além desses três, mais alguém que andou dentro de uma fornalha? Com Er det noe facão? som kjenner noe andre som var i en ovn med den fire mann? Det er bare deg som var gjennom den prosessen. Eles viveram esse milagre nessa proporção. De har levd den mirakel i den stor grad. Eles tiveram ouvidos para ouvir um rei idólatra, pagão, cruel, De hadde øre, og de har hørt den idolatrikongen, den ufrelste kongen, den isnilkongen, chamá-los de servos do Deus Altíssimo. og den kongen har kalt deg tjenere av allmektig Gud. E o mesmo rei que mandou jogá-los na fornalha nesse momento disse: saiam e vinde. Então eles saíram. Og den kongen som det samme kongen som hever deg i ovnen, det var den samme kongen som sa, kom ut fra ovnen. E as autoridades presentes ali se aproximaram daqueles três Og alle som autoritet som var der, og kom nærmere de tre mann, e eles viram, testificaram que o fogo não teve poder nenhum sobre os corpos daqueles homens. Eles não foram chamuscados, og de så, og de vitna, at det var ingenting skada i kroppen deres. De brante ikke ingenting. Hår, alt var på plass. de Som, roupa, ikke klær, ingenting brant. e nem cheiro de fogo tinha neles. Og ikke lukta brant engang. Então acontece um outro milagre. Og det skjer andre mirakel. O rei Nabucodonosor diz: bendito seja o Deus de Sadraque, Mesaque e Og Abednego. den kongen har sagt at bendito Abençoado. velsigna er den Gud fra Mesakri, Sedraque, Mesaque e Abednego, Que enviou o seu anjo e livrou os seus servos que confiaram nele, som sender sin engel og stoler på at de tjenere, pois não quiseram cumprir a palavra do rei, som vil ikke høre på kongen. preferindo entregar o seu corpo De nekter kongen, men gå til sin Gud, sin kropp. a servirem e adorarem qualquer outro Deus senão o seu Deus. De vil ikke tilbe og tilhøre ikke noe av Gud enn deres sin Gud, sånn. Eneste Gud som er Jerusalem. Sabe o que eu entendo dessa colocação do rei quando ele disse que Sadraque, Mesaque e Abednego preferiram entregar o seu próprio corpo Vet hva jeg tenker når de sa at de var villige til å gi sin egen kroppen. O corpo é matéria, Kroppen er materiell. foi feito do pó, Det kommer fra jord. vai voltar para o pó. Skal tilbake det. Vou entregar o meu corpo. Jeg skal gi meg kroppen. Mas a minha alma e o meu espírito Men min sjel og min ånd está nas mãos do Senhor. er i hendene til Herren. Amen, Jesus. Amém? Amen. Então segue o teu caminho até o fim. Gå din vei til det ende. E nos dias de hoje isso é muito mais atual.
para nós. Og i dag, det er veldig aktuelt for oss i dag. Denne. Nós poderíamos citar tantos outros versículos Yeah. aqui, tanto do Novo quanto no Velho Yeah. Testamento. Mas Yeah. é importante que você se debruce sobre a palavra. Ja. se Vi alimente kunne da snakke om palavra, Det gamle og nye testament. Det viktigste er at dere kan bøye seg og lese Bibelen. Porque vai haver um dia Fordi det skal komme en dag. que tanto eu quanto você, todos nós, Så akkurat som jeg og dere og alle andre, vamos nos apresentar a Ele. vi skal presentere oss foran Gud. E o que nós vamos oferecer? Og hva vi skal hva vi skal gi til Gud. Que relatório você vai dar para Ele? Que relatório, que rapport du skal vise til Jesus. Faça assim com as suas mãos. Gjør det sånn med hendene. Gjør det sånn med hendene. Junta elas. Gjør det sånn. Imagina como se fosse um celeiro. Se hvis det er Dispensa. Hæ? Nei, hva det er som Helga har? Fiosa. Sånn. A palavra é semente de Deus. Semente divina. Ordene er frø. Er hellige frø. Ele tem semeado semente nas suas mãos. Gud har lagt i hendene dere himmelsfrø. O que é que você está fazendo com cada semente que ele Hva dere gjør med hver enkel frø som Gud har lagt i deres hender? Ele quer que você faça uso dessas sementes, Gud vil at du skal bruke de frø. semeando em terra fértil. Dere skal hive den i god jord. E em cada semeadura, Og hver frø som skal spire, ele estará presente. Gud er til stede. E ele te ajudará. Gud skal hjelpe dere. Mas não deixe de semear. Men ikke slutt å hive frø. Não guarde para si a semente. Ikke ta frø til seg selv. Ele conta com você, Gud teller med dere. porque ainda dá tempo Fordi vi har en liten tid ennå. de ser usado por ele, At Gud kan bruke dere. de obedecer o id dele. At dere skal bli lydhørt når Gud skal sende dere. For at hans sitt navn skal bli opphøyet. Se você crer nesse momento, ore. Hvis du tror på den, be til å be. Be til Gud. Peça ao Senhor que ele te capacite Be og be til Gud nå. At Gud skal gjøre sin verk gjennom dere. para distribuir essa semente Fordele frø. com temor, Og med frykt respeito, og respekt. unção, Og med óleo, azeite. med med como é unção, Tária? Jeg har glemt. Unção. Salvelse. Med salvelse. Jesus. Você é um instrumento nas mãos do Altíssimo. Dere er en instrument i Guds hender. A região onde você mora pode ser alcançada através da sua vida. Det sted som du bor kan bli frelst gjennom deg. O estado onde você habita pode ser alcançado através da sua Den vida. kommune som du bor kan bli frelst gjennom deg. A Noruega pode ser bombardeada com o amor de Deus através da sua vida. Norge kan bli bombert med Guds kjærlighet gjennom deres liv. O seu trabalho em Cristo não é em vão. At du ikke jobber til Gud for evig. E se você crê, Og hvis du tror, neste momento se disponha. nå, bare satt i Herren. Jeg er her, bruk jeg. Satt i Herren for Gud skal bruke dere. Pai, contemple em nome de Jesus cada desses que aqui se encontram com as suas mãos, com as sementes que o Senhor já entregou na tarde de hoje. Tu tens um propósito com cada Senhor. Cura, liberta, sara, capacita e os envia para que verdadeiramente essa nação, Senhor, seja tocada pelo teu amor, Pai. Oh Espírito Santo, nós clamamos a Ti em nome de Jesus Tária. Cristo.
que haja retorno de tudo aquilo que os teus servos aqui têm feito, Pai, porque o trabalho em ti não é em vão. Traz o refrigério.